Jeg har følgende spørsmål til justisministeren. Svalbards befolkning må ved lokalvalg forholde seg til 2 ulike valgdager. En for kommune- og fylkestingsvalget på fastlandet, og en måned senere en valgdag for lokalstyret i Longyearbyen. Det betyr at man i mindre grad kan dra nytte av den velgermobiliseringen som følger av valgkampen frem til kommune- og fylkestingsvalget. Vil statsråden ta initiativ til å endre dagens praksis med 2 ulike valgdager på Svalbard i lokalvalgsår, sånn at det blir én felles valgdag med Fastlands-Norge? Statsråd Knut Storberget, vær så god. President, tusen takk. Den saken representanten tar opp her, den har jeg selv vært opptatt av. Spørsmålet var på høring høsten 2006 i forbindelse med forslag til ny forskrift om lokalstyrevalg i Longyearbyen. Allerede før valget i 2003, altså før min tid i Justisdepartementet, så ble spørsmålet om felles valgdag reist, men av tidsmessige årsaker besluttet Justisdepartementet da å komme tilbake til saken innen valget høsten 2007. Litt mer om historikken, president. Tidligere valgdato har ikke vært praktisk i et samfunn med langt feriefravær om sommeren, senere skolestart og mange nyankomne svalbardboere hver høst. Valg til det tidligere Svalbardrådet ble avholdt så sent som i november måned annethvert år. Med innføring av Longyearbyen lokalstyre fra 1. januar 2002 så ble valgperioden utvidet til 4 år, og valgtidspunktet endret til oktober måned, slik at det nyvalgte lokalstyret skulle rekke å konstituere seg og vedta budsjett for det påfølgende året. Så tilbake til 2006. Jeg mente da at det kunne være grunnlag for å vurdere et tidligere valgtidspunkt i Longyearbyen ut fra følgende argumenter. Det må anses som et viktig demokratisk prinsipp at valget finner sted samtidig på Svalbard og på fastlandet. Felles valgdag med fastlandet vil kanskje kunne bidra til høyere valgdeltagelse. Et tredje argument for et tidligere valgtidspunkt var at statsbudsjettet legges fram i begynnelsen av oktober, noe som lett tar mye av oppmerksomheten fra de lokale sakene. I høringen for dette så kom det fram bred og sterk motstand fra de lokale instansene til å endre valgtidspunktet. Longyearbyen lokalstyre gikk klart imot endringen, og Sysselmannen sluttet seg til dette, og mente at det burde legges stor vekt på hva representantene for lokalbefolkningen selv mente. Det var ikke aktuelt for meg å gå imot et så tydelig signal fra de folkevalgte i Longyearbyen, og allerede i et folkemøte i byen i februar 2007 så ga jeg til kjenne at valgtidspunktet ikke ville bli endret. Forslaget ble da heller ikke gjennomført. Et av argumentene for å foreslå samtidig valgdag på fastlandet og i Longyearbyen var at det kunne bidra til økt valgoppslutning ved lokalstyrevalget. Oppslutningen ble 40% ved valget i 2007, omtrent det samme som det var i 2003. Tatt i betraktning de særlige forholdene i Longyearbyen, med kort gjennomsnittlig botid og få kampsaker partiene imellom, anser jeg ikke dette som spesielt bekymringsfullt. Det er likevel veldig gledelig at deltakelsen ved årets valg ble på hele 57%, til tross for at valget ble avholdt en måned senere enn på fastlandet. Jeg er ikke kjent med at spørsmålet om tidligere valgtidspunkt nå er tatt opp fra lokalt hold. Dersom det skulle skje, eller det av andre grunner anses naturlig å vurdere saken på nytt, så vil det selvsagt være anledning til å gjøre det i god tid før neste lokalstyrevalg høsten 2013. Elisabeth Aspaker, vær så god. Jeg takker statsråden for svaret, men når jeg har reist spørsmålet, så er det jo for at det er tatt opp med meg av folk som da faktisk er valgt inn i det nye lokalstyret på Svalbard. Og jeg ser på en måte at Svalbard er spesiell, men jeg tenker at Svalbard er ikke mer spesiell enn at det burde være fullt mulig å synkronisere disse valgdagene. Og det her med å kunne forhåndsstemme, altså folk som er på flyttefot og på reise, det gjelder jo også i aller høyeste grad oss som borgere som bor på fastlandet, sånn at det måtte kunne legges til rette for det. Og det å ha kunnskap til kandidatene sine, det kan det jo antagelig være så som så med også for innbyggere i Fastlands-Norges kommuner. Jeg synes ikke heller det bør være et avgjørende argument for at man ikke skal kunne vurdere å ha en felles valgdag. Men jeg tolker statsråden dit hen at dette er en sak som kan tas opp på nytt dersom det kommer et utspill fra lokalstyret om det. Knut Storberget, vær så god. Ja, president, slik kan spørreren tolke meg. For at, som jeg redegjorde for i svaret, så finnes det forargumenter, men vi falt altså ned på at vi ikke ønsker å endre fordi det var klar motstand. Men så har jeg samtidig lyst til å si at jeg har litt respekt for de i Longyearbyen som sier at det
er hensiktsmessig for oss å ha et litt senere valgtidspunkt på bakgrunn av når man kommer opp igjen, for å kunne drive en valgkamp noen uker. Og jeg har fulgt valgkampen nå i Longyearbyen litt sånn på sidelinjen, blant annet gjennom Svalbardposten, og sett at det var faktisk ganske gode valgarrangement som bidro til at man fikk satt søkelys på aktuelle saker for Longyearbyen. Og som jeg tror bidro til at man fikk en såpass god valgdeltakelse som man fikk i Longyearbyen ved dette valget, i motsetning til tidligere. Men min holdning er at i den grad det kommer påtrykk og et ønske om det, så skal vi selvfølgelig vurdere dette på nytt. Elisabeth Aspaker til oppfølgingsspørsmål nummer 2. Ja, jeg er enig i at det bør legges til rette også på Svalbard for at man skal kunne få lov til å sette egne saker på dagsordenen, men sannheten er vel at valgkamp kan også drives over lengre perioder enn bare de siste 2-3 ukene før valget. Men jeg har lyst til å si at også jeg har merket meg at valgdeltagelsen denne gangen heldigvis ble bedre enn sist, for 40% oppslutning er vel kanskje ikke all verden å skryte av. Og det har vel også vært noe av bakgrunnen for at man tenkte at en felles valgdag kunne virke mobiliserende, og at det er viktig at flest mulig deltar og er med på å påvirke når lokalstyret skal velges der oppe. Men igjen, jeg takker for svaret og skjønner at dette er en problemstilling som man for så vidt kan komme tilbake til dersom det blir et tema å reises av lokalbefolkningen på Svalbard. Statsråd Knut Storberget. Ja, det vil vi kunne gjøre. Vi har jo hyppig kontakt med både selvfølgelig Sysselmannen som er underlagt Justisdepartementet, men ikke minst lokalstyret, og det vil bli kontaktmøter mellom oss allerede nå i høst. Slik at jeg vil formode at det går an å også ta opp det temaet der, og så vi får en diskusjon rundt det. Samtidig som vi må ha med oss i mente at mange som bor i Longyearbyen er nede på fastlandet i juni, juli og kanskje også utover i september, og at det er en god grunn for å vente med valget. Men som sagt, jeg er åpen for å ta den diskusjonen.